Da har vi litteraturen og politikken. Han var jo også teolog. Det noe som står igjen etter Henrik Wergeland på det området? Jeg vil vel si at teologisk sett så han en slags fritenker. Jeg altså en som prøver å fornye kristendommen også. Altså, det så mange ting han vil fornye. Wergeland jo reformatorisk skikkelse, kan man si. Alt skal endres, forbedres og fornyes, og også da religionen skal fornyes og forbedres. Men han kom jo dessverre ikke så langt på det området, fordi han ikke får lov til å være praktiserende prest da.